Anvendt statistikk. Vi fortsetter med kapittel 8, estimering og konfidensintervaller. Og i denne videoen her så skal vi se på konfidensintervall. Gjennomgående i denne kapittelet her så er det to begrepp vi skal se på. Det ene er da estimatorer for parametrene, og det andre er konfidensintervall. Når det gjelder konfidensintervall, så deler vi dem inn i to igjen. Det er i det tilfellet når vi har mange forsøk, altså n er stor, så kaller vi det asymptotisk. Så det er asymptotisk assosiert da med store forsøksrekker som vi har. På den andre siden, hvis vi har få forsøk, så er det det vi kaller eksakt konfidensintervall. Og det er bare en terminologi som vi har da, her nå, for at, når det gjelder n lik stor, og vi har asymptotisk, så betyr det at det er, da, det er som regel tilnærmet, men det er riktig da, i den grensen når n går mot uendelig, men når vi har jo da endelige forsøk i praksis. Så vi bare skiller mellom når n lik stor og n lik liten, det er hovedpoenget når vi kommer til konfidensintervall. Og da har vi terminologien enten asymptotisk eller eksakt. Så er det da konfidensintervallet som vi ønsker å finne, lower bound og upper bound. Og da ser vi at det er denne ligningen her som bestemmer hva lower bound og upper bound er. Så hvis vi da ønsker et nivå, for eksempel da alfa lik 0,05, som gir da 1 minus 0,05, som blir 0,95, 95%, så er det altså denne ligningen her som bestemmer upper bound og lower bound. Og legg merke til det, at når n er lik stor, det betyr at vi tar altså egentlig en grense når n går mot uendelig. Helt tilsvarende får vi for eksakt konfidensintervall, og vi har også da her en bestemmelsesligning, altså den ligningen som bestemmer lower bound og upper bound, akkurat sånn som vi gjorde her. Eneste forskjellen ser vi, er at i det tilfellet her så har vi en limit når n går mot uendelig, altså store n, sånn som vi sier her, mens det har vi ikke her nå. Og det er egentlig hele forskjellen, som vi skal skille litt på. Så et spørsmål. Vi ser nå igjen på de x-variablene her, om en pasient blir frisk eller ikke frisk, med en viss suksessansynlighet P. Og da husker at vi fikk en del nullere og enere. Og da hadde hver enkelt av disse x-ene her, det var da en Bernoulli-fordeling som så sånn som dette her ut, med en eller annen ukjent suksessansynlighet P. Hvis vi ønsker å være 95% sikker på at den sanne P-en er innenfor et intervall, hvor stort må dette intervallet være? Altså, vi nå spør om et konfidensintervall. Det er det vi spør om. La oss prøve å illustrere dette her. Siden vi nå skal prøve å illustrere den sanne verdien P, så ser vi at vi kan se på den sanne verdien P som et eller annet sted mellom 0 og 1. Fordi at en sannsynlighet må jo være 0 og 1, så vi vet at den sanne P-en er et eller annet sted mellom der nå. Så den sanne P-en kaller vi da naken P. La oss nå se på intervallet n lik 100, eller i det tilfellet når vi har 100, en forsøksrekke på 100 personer, sånn som vi har her. Da ser vi at det vi kaller lower bound og upper bound for parameteren P, som er da suksessansynligheten i Bernoulli-fordelingen, altså den karen der, den har da et upper bound som vi nå skal finne verdien på. Jeg bare gir svaret nå, bare slik at vi får noe tall på det, for da er det enklere å forstå. At det lower bound i vårt tilfelle er 81, og det ser vi her da, at denne nedre grensen her for P, det er 81. Den øvre grensen, upper bound, er da 94. Og det ser vi er her, at det blir da denne her nå. Og da ser vi det at, og det her tilsvarer da et alfa lik 0,05, altså 1 minus alfa, blir da 0,95, 95% konfidensintervall. Det betyr at vi er 95% sikre på at den sanne P-en ligger innenfor 81 og 94, et eller annet sted mellom der. Det er vi 95% sikre på. Og det er det som kalles et konfidensintervall. Så poenget med det spørsmålet her er egentlig å forstå forståelsen og tolkningen av
hva vi mener med et konfidensintervall, så skal vi i neste omgang gjøre de tekniske utregningene for å komme frem til 81 og 94. Det skal vi gjøre snart. Men viktig før vi gjør det, er å forstå hva et konfidensintervall er. Og et konfidensintervall er det at vi er 95% sikre på at den sanne, ekte verdien for P, som vi ikke vet, men det vi kan si, at vi er 95% sikre på at den ligger mellom 81 og 94. Og det er det som er tolkningen her. Det konfidensintervallet her inneholder den sanne sannsynligheten P med tilnærmet sannsynlighet på minst 95%. Det er altså det intervallet der. Og det er det vi kaller asymptotisk. Det er fordi at når vi ser på tilfellet når vi har n lik stor, da. Og da kan vi gi spørsmål hva er n lik stor og hva er n lik liten. Det er et godt spørsmål, og generelt så kan vi si da at det kommer an på situasjonen, og at det er avhengig av hvordan fordelingen vi har. Men i forbindelse med sentralgrenseteoremet så har vi ofte da n lik 30, som er en tommefingerregel, men det er vanskelig å si noe generelt om det. Så 95% konfidensintervall, det er da det grønne intervallet som ligger mellom 81 og 94 i dette tilfellet. Dette her er de generelle antagelsene vi har når vi ser på stokastiske variabler som er IID, altså de er uavhengige og identisk fordelt, så alle disse her, forsøksvariabler og populasjonsvariabelen, er utstyrt med N og samme sannsynlighetslov med en eller annen parameter theta generelt, da. Så vi har generalisert oss litt. Så la oss da definere bare, for vi må ha en definisjon da, av et 1 minus alfa konfidensintervall for parameteren theta. Det er da et stokastisk intervall, så vi skriver på den måten her, med sånne type parenteser. Og der det første er da vi kaller lower bound, for den thetaen med en eller annen n antall forsøk. Og det her er tilsvarende upper bound. Og hvordan skal vi tolke det? Jo, det ser jeg at den tilhørende sannsynlighetsfordelingen, eller sannsynlighetstettheten, eller hva det da dreier seg om, uansett om det er diskret eller kontinuerlig, så ser vi da at da er lower bound og upper bound, det er fastsatt slik at sannsynligheten for at, vi ligger, at den sanne tetaen ligger mellom upper bound og lower bound, er 1 minus alfa sannsynlighet. For eksempel, så kan det her være 1 minus 0,05, som er da lik 0,95. Altså vi er 95% sikre på at om den sanne tetaen varierer mellom upper bound og lower bound, så er vi da 95% innenfor fordelingen her. Så det er det vi skal tolke det her da, som det arealet her, som er da 95 for eksempel, og generelt så er det da 1 minus alfa. Og det er en standard måte å gjøre det på, med 1 minus alfa, og vi skal komme tilbake til det ganske snart i forbindelse med noen kommentarer. Så husk på det at konkret da, for at theta lik p, det er da i forbindelse med Bernoulli-fordeling, så har vi da p en sånn som dette, så da er thetaen parameteren theta, det er bare en generell betegnelse for en generell parameter, men spesielt da for Bernoulli-fordelingen så er parameteren p, og da fant vi tidligere at vi er med 95% sikre på at den sanne P-en er et eller annet sted mellom 81 og 94, som er da henholdsvis lower bound og upper bound. Så, noen kommentarer. Alfa kalles da signifikansnivået, sikkerhetsnivået, og det er typisk lite. Alfa er en størrelse som er valgt av dem som gjennomfører analyse, så alfa er et valg. Om vi har 95% sannsynlighet, eller 99%, eller 98%, det er altså et valg vi bestemmer, og det er viktig valg som gjøres både innen logistikk og økonomi, å sette et signifikansnivå. Det er ofte assosiert også med politikk da, i forbindelse med for eksempel økonomi og logistikk. Kommentar. Som regel så er alfa en lav verdi. Hva mener vi med lav? Jo, at alfa er typisk da, for eksempel 0,05, men alfa kan være 0,01. For eksempel, det er der det ligger, altså lite. Så typisk så ligger alfa på 0,05 eller lavere. Hvis det da ligger 0,05, så gir det A1 minus alfa, og så ganger vi det med 100%, og det er da lik 1 minus 0,05 ganger 100%, og det er da 0,95
gange 100%. Jeg gjør det litt omstendelig nå, for det er viktig at dere forstår de stegene her, og det er 95%. Så dette er en vanlig verdi, og det er den vi stort sett skal holde oss til her, for at, om vi velger den 0,05 eller 0,01, det spiller ikke så stor rolle, og det er greit å bare ha den fast, slik at vi ikke varierer så mye på det der, for det er alt det andre vi skal prøve å fokusere på. Så da har vi en lower bound og en upper bound, og da ser vi at halvparten av arealet er der, alfa halve, og alfa halve er der nå. Så hvis det der er da 0,95, så er den der da 0,025, og den der er 0,025, det arealet der, det lille halen om du vil. Øvre hale og lille hale. Og 0,05 pluss 95 pluss 0,025, det summeres opp til 100, sånn som det bør og skal gjøre. LB står for lower bound. LB er da en funksjon av de stokastiske forsøksvariablene. Altså, det betyr at LB er en funksjon av X1, X2 og helt opp til XN forsøksvariabler. For eksempel da de 100 pasientene som vi har sett på. LB er da en stokastisk variabel. Siden det er en funksjon av stokastiske variabler, så er også den grensen der selv en stokastisk variabel. LB da er en funksjon også av N, og det er derfor vi setter den indeksen N her. Det er altså størrelsen på utvalget. Og det størrelsen på utvalget vi har, det vi tok 100 pasienter, det var et utvalg av de kanskje flere 100 000 som har den aktuelle sykdommen. Tilsvarende så er UB står for upper bound, øvre grense. UB er tilsvarende en funksjon av forsøksvariabler. Altså x1, x2, helt opp til xn, og nå gjentar jeg meg selv, nemlig at UB er en stokastisk variabel, fordi at en funksjon av stokastiske variabler selv er en stokastisk variabel. Og det ser vi her, og så igjen så er da den øvre grense, igjen er da en funksjon av størrelsen på utvalget. Det er da naturlig at når lower bound er det, så er også upper bound det. Så, hva er det som bestemmer LB og UB? Jo, det er en matematisk ligning som vi nå skal etter hvert prøve å løse sammen. Men først må vi finne bestemmelsesligningen. Og vi ønsker da at sannsynligheten for at parametren theta, da, for eksempel, så kan theta være lambda hvis det har vært eksponensialfordelingen, eller theta kan være p hvis det har vært nullefordelingen, eller hva det kan være, den parametren som vi ønsker å bestemme, om den varierer over et intervall, og ligger mellom lower bound og upper bound, så tilsvarer det at vi er da innenfor med 1 minus alfa, for eksempel da 0,95% sannsynlighet. Så den der bestemmer vi, altså det er vi som bestemmer hva den 95% skal være, eller om det er 99%, eller hva det skal være. Og når vi har bestemt, når denne er bestemt, 95-en er fastsatt, da kan vi regne på hva slags UB det gir, og hva slags lower bound det gir. Så det er vi som bestemmer signifikansnivået som logistikere eller som økonomer. Det er vi som setter. Og når vi har bestemt oss for det, for eksempel 95, da kan vi vite hvordan konsekvenser får det, og hvor stort eller lite blir det upper bound og lower bound, og da er det denne som er ligningen som bestemmer det, om du vil, bestemmelsesligning. Så vi skal senere løse de ligningene der og finne LB og lower bound og upper bound. Og det er ofte vanskelig å beregne P nøyaktig, derfor så vil vi typisk at både lower bound og upper bound er da funksjoner av gjennomsnittet. Det er da ofte gode forslag til funksjoner for å finne ut det vi ønsker med konfidensintervall. Så i den sammenheng så ser vi for eksempel da på gjennomsnittet, og det for en stokastisk variabel, det er jo gitt ved den ligningen her. Og da antar vi at x-en da, den stokastiske variabelen, er uavhengig og identisk, sånn som den IID-antagelsen som vi har definert. Altså, når p-en er vanskelig å finne, det er ikke alltid vi vet hva slags sannsynlighetslov som gjelder i bunn, så er det ofte da bra å ta et gjennomsnitt, sånn som vi har gjort her, og det fører ofte frem, i hvert fall når n blir stor nok. Så, og akkurat det,
n er stor nok, så kan vi benytte sentralgrenseteoremet, fordi at hvis den er ukjent, også sannsynlighetsloven er ukjent, i tillegg til at parameteren p, som er noe, lille p, som er noe annet, eller parameteren p kunne vært lambda, da, hvis det har vært en annen fordeling, så kanskje også den der p-en der er ukjent, sannsynlighetsloven, i tillegg til at parameteren er ukjent. Så har vi på en måte et dobbelt problem. Men det vi vet at via sentralgrenseteoremet, hvis den der har en ukjent p, og hvis den der er utstyrt med samme ukjente sannsynlighetsloven, og den der med den samme ukjente store p-en, og den der samme ukjente store p-en, så vet vi at denne er normalfordelt. Og det er det som er poenget da, med gjennomsnitt, at hvis vi da velger å være n lik stor, stor nok, altså typisk da 30 eller større, det er jo det en sånn tommelfinger vi har i forbindelse med sentralgrenseteoremet, da vet vi i hvert fall at den der gjennomsnittet er normalfordelt, og normalfordeling vet vi hvordan vi skal håndtere. Så da har vi sentralgrenseteoremet, og da vet vi at den standardiserte versjonen av x-en av gjennomsnittet, den er da normalfordelt med forventning 0 og standardavvik 1. Så hovedpoenget her er at den der er normalfordelt, og dette er bare et spesielt valg da, her nå. Men de viktige beholdningene på akkurat den sliden her, er da at selv om denne er ukjent, denne er ukjent, og denne er ukjent, og denne er ukjent, så vet vi at snittet er kjent, som er utstyrt med en normalfordeling. Greit. Da kan vi da definere det vi kaller et asymptotisk konfidensintervall. Og det er jo egentlig akkurat det samme som vi gjorde i stad, gjentar med, men på definisjonen som vi hadde med en vanlig konfidensintervall. Men i det øyeblikket vi sier asymptotisk, da mener vi at n er lik stor, eller spesielt da i teorien da, så er n lik uendelig stor. Men det skal ikke så veldig stor til før at n er stor nok. Men definisjonen da, så er et asymptotisk 1 minus alfa konfidensintervall for parameteren theta. Det er da et stokastisk intervall som består av et intervall som skrives på denne måten, med en lower bound og en upper bound for den aktuelle thetaen som vi ser på. Og der lower bound og upper bound er fastsatt ved ligningen at om theta-parameteren vår varierer mellom upper og lower bound, så skal vi være innenfor med sannsynligheten 1 minus alfa. Legg merke til at asymptotisk her, da var det vi snakket om m lik stor, så i forhold til den definisjonen vi hadde i stad, så er det bare én ekstra ting som vi har lagt til her, og det er da den limiten m lik stor. Så vi har altså to definisjoner. Det ene er litt tullete sagt for små n, og det andre er for stor n. Og eneste forskjellen her er at vi har en grenseverdi der. Den blå ligningen her er den samme for begge deler. Det er bare, så det er samme ligninger. Så det er helt rett å si at vi bare skiller litt mellom når vi har stor n og liten n. Det er egentlig det viktige beholdningen for akkurat det her. Så det, la oss da oppsummere videoen med estimatorer og konfidensintervall. Da ser vi at for store n så var det vi kaller asymptotisk, og fordelen der er som sagt, jeg har veldig lyst å skrive sentralgrenseteoremet her, for i det øyeblikket vi snakker om store n, da vet vi at sentralgrenseteoremet gjelder, og det er innmari behjelpelig og et enormt kraftfullt verktøy i statistikk. Så i det øyeblikket vi snakker om store n, så kobler det mot sentralgrensesetninga, i hvert fall i denne sammenheng her. Når vi har liten n, så kaller vi det på en måte eksakt konfidensintervall. Og vi ser at i begge tilfeller så har vi både lower bound og upper bound. Men, og her er da bestemmelsesligninga. Men for det asymptotiske tilfellet, altså stor n, så ser vi at da har vi lagt til den limiten her. Men i det tilfellet her, så ser du at vi har ingen tilsvarende sånn som dette her. Så det eneste forskjellen her, at den er liten, at da har vi egentlig ingenting. Så men bestemmelsesligninga som sådan, altså den grønne ligninga her, det er akkurat den samme som den grønne ligninga her. De er jo lik, disse to karene der. Det er bare at den ene er stor, og den andre er liten, og poenget med den her, at når vi er der, på store n, så kan vi se på det her via sentralgrenseteoremet, og det skal vi faktisk gjøre. Så da avslutter jeg denne videoen her, bare med å si at en parameter theta, det kan for eksempel være p-parameteren i en Bernoulli-fordeling p.
Og da fant vi ut at vi er 95 % sikre på at den ordentlige sanne P-en ligger mellom 81 og 94, og da er det grønne her. Det grønne intervallet her er det vi kaller et konfidensintervall.